Og vi hoppet 161 meter i første omgang på lørdag. Her skal vi se hans andre hopp. Det satt en støkke i norske seere. For det skjedde akkurat det samme. For tidlig, og akkurat likt Bylau, går han til venstre side, mister kontrollen og går nedover kast i kast. Men mye finere enn Bylau gjorde. Her ser vi det fra en annen vinkel. For akkurat samme problemer som Bylau, men heldigvis så lander han mye finere og lenger ned i bakken, 122 meter, og dermed så slår han seg heller ikke så mye, og alt er bra med Steinar Bråten, men han har fått en skade i kneet. Men det er jo så lite det, når han vet hva det kunne ha blitt. Vi får håpe han snart er i full form og vigør igjen, Steinar Bråten.